Hvor er vi nå? Nå er vi Bislett. Ja, på Bislett. Midt i Oslo. Kjempefint. Skulle ha filmet stadion, men det fikk vi ikke lov til av Knut. Vi filmer heller Knut, fordi han er sur for Bislett stadion et stykke. Ja, ja. Nok om det. Vi skal besøke en fyr som heter Harald Haraldsen. Og... Han ser ut som en konge. Ja, Harald Haraldsen. Harald Haraldsen. Han, vi skulle tro han kanskje var glad i Norge siden han heter det, men det er han ikke. Han er veldig glad i... Thailand! Og Thailand, vet du. Det er det eneste egentlig vi vet om han. Ja, angivelig så skal han ha et Thai-tempel ombord i huset sitt. Det høres litt usannsynlig ut. Det gjør det, men det gjenstår å se. Vi besøker Thai-tempelmann. Haraldsen. Hallo! Er det Harald? Ja, kom igjen. Takk, takk. Ja, kom igjen. Ja. Hvilken etasje bor du i? Jeg bor i tredje etasje. Kjempefint. Jeg heiser flagget. Ja, oi. Han er heiser flagget. Oi, satt. Det kan hende det er her. Eller kanskje det her? Sin bra. Fram! Hva er det gud for folk da? Hallo! Hallo! Det var fem stykker enda, det var ikke småtteri. Hei, hei, hei. God dag, god dag, unge mann. God dag, god dag. Ja, velkommen, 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 velkommen. Skal du få på deg en sånn, du? Ja, men må du med en gang, da? Vi kan vente. Vi drikker ha en kopp kaffe nå først, da. Ja, men du kan ha den på likevel. Ja, nå må du huske på denne her. Nå kan dere bli med innover her og se hvordan det ser ut her. Her er det mest fra Thailand der. Har vi det afrikanske der? Da har vi smatteri borti der. Ja, det er mye. Ja. Ja. Du satt i gang med en gang, du. Hva da? Å snakke. Du er, ja, du har masse energi. Det, jo, det er kjempeflott. Ja, du kan begripe. Vi hadde hørt rykte om at du hadde Thai-tempel, så tenkte vi, det har han vel ikke, men det har jo, du jo. Jo, jeg har Thai-tempel. Det er ekte Thai-tempel, for det kommer båt, og det kommer fly. Ok. Det er to forskjellige, ja. Hvem bestiller du? Så her kan jeg ha kongelig på besøk. Det gjør ingen verdens ting. Men du skal ta et intervju med henne. Nei, det er så slapp. Jo, hun er så festlig. Jeg er slapp. Jo da, det var henne spesielt i dag, jeg, for å komme her. For å plusse på? Ja, men bare for å ha det litt sånn hyggelig. Det er så flott da. For da får vi litt norsk nå samtidig. Hva heter du da? Eller Hallingen. Ja, har du kjent Harald lenge, eller? Ja, mange år. Mange år? Ja, du kan ikke hva du mener. Er du kjæresten hans, eller? Nei, stakar. Den her er mora hans, jo. Nei. Jo. Er det sant? Ja. Hvor gammel er du? Jeg blir snart 88. Nei. Ja. Du holder noe godt. Jeg er med på det som er, jeg vet. Ja. Det er det? Ja. Vent da, nå skal vi... Vent da, nå skal du få lov til å se på noe her. Du ser jo litt ut som du kommer fra Thailand, egentlig. Ja, hvis jeg gjør sånn, så. Gjør det en gang til. Du ligner litt på... Hvem du ligner på? Jeg helst ikke. Oi, nå må ikke du slå ned, stakkars mor her. Denne, den har jeg hatt på. Den måtte jeg ha på meg. Altså, det var jævla varmt og sånn her nede. Den er fin. Men jeg blir tatt som en kineser her nede. Ja, for du ser litt ut som Mao. Mao? Ja. Kan det ikke være noe andre da, i stedet? En Mao? Det er jo en blanding av Mao og Pol Pot. Ja, det er noe krøstning. Ja. Ja. Kanskje de hadde et forhold da? Hva er det du sitter og drikker her? Vi har drikket sherry vi nå. Hva er klokka nå da? Hva? Klokka 11:45. Ja, vi begynte klokka 10 vi. Det er derfor det er så god stemning her. Ja, men det er bestandig god stemning her. I helse, hva er dette for noe? Nei, det er spist mus. Men den er jo død. Ja, hvis den er død nå. Har du sett den så lekkert? Den bor oppi der, den. Den bor ikke der, den er død. Det er ikke vannrotte. Er det sånn at du har planlagt besøk i dag? Du, plan og plan. Altså, der har vi det opptatt klokka 11. Ja. Da kommer dere i dag. Ja. Og så satte jeg tre tilfeller dere skulle ha noe i morgen, så måtte jeg ha der. Og så skal jeg til Drøbak, da 5.-6. Så har jeg fri mandagen. Men så skal jeg til Danmark, den 23. og 24. Ja, så kommer Kjømme. 25., 26., 27., 28., så skal jeg til Sverige den 29. Og da er det bare to dager igjen på denne måneden. Ja. Ja, kanskje vi får litt kjærlig også? Ikke for å være flatt. Skal du ha det? Ja. Vær så. Det var noe... Det var deilig, det skulle være noe. Åh, nå skal vi kose oss. Ja, du får høre det. Det var noen voldsomme mennesker. Dette er jo helt enormt. Det eneste jeg skulle visst dere fra New Delhi, men har du sett hvordan togreiene er i New Delhi? Nei.
Vil dere være med på jernbanestasjonen der og se på folk som kommer av toget og går på toget? Ja. Vil dere se det? Ja, det og jeg har video med det. Har du det? Ja. Ja, det vil jeg se. Ja, i levandet. Ja, ja, ja. Nå begynner vi. Der kommer togrennet. Se på det nå. Se her nå, dere. Følg med nå. Se på hva som vi ser nå. Se på den jernbanestasjonen der. Har du sett på de vognene der? Tror du de hadde gått i Norge? Har dere sett så galt i de tid? Se på det som bare senker koffertene. Det er ikke like dere, vet du. Du har brune øyne, og han er blå. Vet du at vi er brødre? Jo. Så det er like fullt på den andre vognen, du? Nei, du sitter og ljuger for meg også. Nei. Se på han der. Han skal inn, han altså. Nei, nei. Har du sett, han kommer altså ikke ut. Jo, der kommer. Hvem synes du er penest av oss, da? Jeg skal jeg tørre å si det? Ja, det er jo veldig fint det. Blir ikke du fornærmet da? Skjønte du den? Skjønte du den? Det er ikke noe sjans for at jeg skal bli fornærmet. Nei. Skjønte du hvem jeg mente da, når jeg sa det? Ja, han har veldig reine trekk og alt det der. Så reine trekk. Gyllene snitt. Men du vet, gyllene snitt, det blir kjedelig det etter en uke. Han er så mørk opp igjen. Jeg liker det jo. Ja, men det er sant, jeg er sånn, ja. Vitt frem. My darling, I can't get enough of your love, babe. Girl, I don't know why I can't get enough of your love, babe. Jeg er Tom, jeg nå. Ja. Det er jo ikke du som er Tom. Du begynner å bli full og full av det. Du, helt alvorlig. Ja, ja. Så du det morrestønnet der, da? Ja. Der er det morre, vet du. Se på det laget der, da. Der er meg der. Se der, arm i arm. Se. Har du sett så stemning, da? Det var på grisefest, skjønner du. Det var morre, det. Det er jo fyllekalas, dette her. Ja, nei, det er ikke fyllekalas. Det ser sånn ut. Ja, men se her, hun står jo og tømmer. Ja, han tømmer inn. Tømmer inn. Fyllekalas, nei. Og tømmer inn, ja, ja. Men du, er ikke det han i raske med? Anders? Ja, det er det. Nei, Steinar heter han. Har du vært på fest med han i dag? Nei, det er Steinar Grip. Det er jo bilder av tre thai-gutter, dette. Ja, det er flott. Du ser, der er vi også litt sånn opp med det. Du ser, vi er veldig... Jeg vil nei, vi er litt like. Er det sånn at øynene dine blir smalere når du er der? Ja, det gjør det. Han har vært så mye i Thailand, at han har vært så lenge at øynene er blitt smalere. Og så blir du norsk igjen når du kommer hjem. Ja. Og jeg vet ikke helt deg. Nei, jeg levde et morsomt liv. Herregud, det var det. Og så masse moro mennesker, herregud. Du, har det vært hyggelig å ha oss på besøk? Har det vært hyggelig å ha oss på besøk? Ja. Ja, nå, ja. Ja? Ja. Jeg tror vi sier takk for oss. Ja, i like måte. Vi har hatt det knallfint. Ja, det synes jeg var veldig hyggelig. Vi har gått og ventet. Du hører på oss. Ja, men det bruker vi bestandig. Vi bruker det. Ja, du visste på det. Du skal det. Det betyr det. Tusen takk for oss. I like måte. Og takk for meg. Ja, var ikke hun hyggelig? Jo, hun var så hyggelig. Ja, du tenker å være 90 år. Nei, han er så kjekk å ha med å gjøre. Nei, jøs, det er helt enkelt. Ingen blir fornærmet. Han har gått å høre det. Men jeg synes det var veldig hyggelig at dere kom innom. Ta vare på deg selv, da. Ja, i like måte. Ha det bra. Og veien vet dere nedover. Ja, her er den der skiltet. Her bor jeg når jeg er hjemme. Er ikke det greit? Ja, det er flott. Ha det. Og så har jeg heisa flagget for deg da. Ja, så det. Ja da, så det er greit. Å, herregud. For en fantastisk fyr. Ja. Det er vanskelig å oppsummere, for den er bare så... Jeg husker ingenting som skjedde på begynnelsen, for det var bare så mye. Det er to timer i Nirvana. Ja. Jeg vet ikke om det er portvin eller hva som gjør at... Portvin er ikke så veldig godt. Sherry. Sherry? Ja. Jeg vet ikke om det er sherryen eller hva det er, men det er... Faen, jeg har kost meg. Ja, jeg har kost meg. Jeg tror jeg skal begynne å henge med folk som er sånn 60-70 pluss. Jeg tror det er liksom de som... Det er sånn god stemning på livet. God stemning. De som har skjønt det. Hva heter hun? Ella? Nei, ikke jeg heller, men hun var fin, ja. Kjempekoselig. Hun var god. Jeg spurte om vi kunne komme den neste gang vi skulle ha forspill. Ja. Må bare komme. Ja, men nå far du. Far du. Far du.